På mandag så starter endelig Farmen kjendis igjen, og jeg dro på premierevisning. Jeg spurte deltakerne, hva det sykeste som skjedde med deg på året, i årets sesong? Herregud, spennende, se på deg. Hva det sykeste du opplevde på Farmen? Det sykeste jeg opplevde var slakta, og så ble jeg selv slakta over en middag. Det var en veldig personslakt, for å si det sånn. Nei, det er jo dette her med disse ørene som blir kappa, og denne haren. Oh my god. Nei. Når jeg så de der to harene, eller kaninene, som hang opp ned der med gress i maven, det var helt traumatizing. Skal du ta imot? Nei, ikke gjør det! Jeg orker ikke! Det liksom sånn, på størrelse med hunden min nesten, og jeg har tenkt mye på han i dag og savner han. Jeg er vant til å være sammen med han hver dag, og jeg blir veldig glad i alle disse dyrene her. Du fikk et lite sammenbrudd første dag på farmen. Ja, the first of many. Noe av det råeste jeg så, tror jeg, var kanskje da Morten Hegseth spiste rå leverpostei. Nei, det er det verste jeg vet. Jeg tror det er kake, det er noe kjøtt. Hva trodde du var en ansatt i farmen? Ja, jeg tror det også, men det er greit. Jeg ser den. Den er jeg ikke vitt for lenger. Jeg prøvde å smugle inn en pinsett da, for jeg tenkte jeg ville jo ikke gro igjen, sånn at gå på TV og alt liksom. Så jeg tenkte jeg legger den ned i BH'en, men det er jo ingen som har så lang brystvort da. Så jeg heiva ned i truser, men jeg visste jo ikke at vi skulle ha en 2 timer lang speedbåttur på Mjøsa. Jeg hadde gnagsår i et par uker etterpå, og de tok pinsetten. Takk for meg. Jeg var utsatt for et ganske alvorlig uhell. Du kan ikke avsløre hva som skjedde, men hvis du skal se tilbake på det og beskrive hvordan du opplevde det, hvordan var det? Det er en type sjokkopplevelse, som du får sånne flash på natta, i hvert fall de første par nettene. Og det er klart noen av de tingene som skjer er såpass ille at liksom, vi har ikke vært oppi så mye verre i løpet av hele livet vårt. Det var fra Farmen kjendisvisning denne uka her, fordi mandag så startet jo premieren endelig igjen. Og i fjor var jo, altså, det var jo helt sykt. Frank Løke, Erlend Elias, Mira Craig. Ja, men hvis du blir med der, så blir du kjeftet på. Sånn, du, ja, men jeg føler i år... Hvis du blir fryst ut og sånn, det takler jeg dårlig. Men det blir jeg ikke. Men jeg tror årets sesong, Vegard, det tror jeg kanskje blir... Jeg tror at det går litt tilbake til Vendela med Kopplam og Kos og Nuss. Og at ja, det blir sånn roligere stemning i år. Er hun Mina med fra... Petre Mina er med. Ja, ok. Men finner hun roen i gården? Jeg har hørt om at hun kommer ganske godt ut av det, så det blir spennende å se at hun har vært ganske kul og sånne ting. Ja, men det er gøy. Det er ikke sånn at hun går og slår ned Martine Lunde, liksom, og bare sånn... Det vet man jo ingenting om, men det blir jo spennende å se det. Og litt konflikt håper vi jo på at skjer, men min teori er at Farmen blir koseligere og mjukere enn den har vært, og så gleder jeg meg til å se. Jeg tror konklusjonen på det her er Farmen kjendis. Det kommer nok til å bli bra i året, og vi skal følge med, for å si det sånn. Du kommer til å få se klipp her nesten hver uke, det skal jeg love deg.